oppgaven var nå å anrette biff tartar og andre retter i vårt litt upraktisk innredede kjøkken. Ja, du renner bak deg. Ja. Det er jo, hvordan er det med renslighet og kjøkken? Det burde man egentlig... Altså, jeg er så nazi på det å ha rene kjøkken. Ja, ja. Men altså, for meg, et rent kjøkken er det viktigste av. Så dette blir trøbbel? Så her, renslighet på kjøkken. Ha, ha, ha. Noe som mangler her. Det var en som gikk i bollen. Og så var det et par bladder mer som gikk til helvete. Men utover det så vil jeg si at det var faen ikke så verst.